Japanske fisk. Ja, det tykker om mat, ja. Tykker om simler. Vi etter alt, Tom. Ja, men det. Etter alt, ja. Hei på deg. Så fine det var. Så fint. Hvor gamle er de? Hvor lengst bort er det 8, og han er 3. Jaha. Så snelle det var. Ja. Det har jeg ikke sett før, sånn. Fine var i pelsen nå. Fantastisk, vet du. Og så hintet ut, sier vi. Ja. Nei, de er veldig snelle. Hva har du fått dem fra da? Hva har du fått dem fra? Nei. Hvor kommer de fra da? Japan. Ja, men har du hentet dem i Japan? Nei, nei. Jeg har kjøpt dem i Säffle. Säffle, ja. Ja. To Säfflebo. Ja. Säfflebo i stan, ja. Ja. Ok, takk så mye.